Barbeller. Hei sammen, jeg bare fikser håret mitt, fordi nå skal vi på kamera med en kar for første gang noensinne. Det var ikke det intro. Ok, kjære seere, velkommen til Flipklipp-studioet, som begynner å bli up and running. Vi har i hvert fall fått PC der nå, da. Vi skal, oi, jeg er så kult på håret. Vi skal ringe opp nå vår første utvalgte seer, som vi skal hjelpe til å lage video. Jeg er litt nervøs. Er ikke du nervøs? Jo, jeg er litt nervøs. Hvorfor koser du meg på hånda? William har lyst til å lage en sykt awesome skate... Nei, ikke skate. Du burde ha på meg caps. Ikke skate. Sparkesykkelvideo. En sykt awesome sparkesykkelvideo. Ha på caps. En skutevideo, som heter. Sparkesykkelvideo. Var det ikke det Karavan Joachim? Jo. Sparkesykkelvideo. Okay. Hva er det han skrev for noe? En amazing triksesparkesykkelvideo. En amazing... Ja, men det var det jeg tenkte, at jeg ble litt usikker på formuleringen min, for dette kan du. Ikke dra i den, jeg får den rett i testiklene jeg har gjort det før, og det er dritvondt. Det som er greia oppsettet her, er at William er på skolen fremdeles, og vi har alliert oss, altså Joachim har alliert seg, med læreren hans, og nå er det en iPad her, på... biblioteket, ser det ut som, faktisk. Og William får da beskjed om at han er nødt til å ta en prat med noen. En alvorsprat. En alvorsprat. Og så kommer han inn, og så er vi der på en iPad. Og det er helt fantastisk. Forhåpentligvis er det fantastisk. Jeg vet ikke hvem vi er. Bare sånn, her er det ikke Prebz og Dennis som er programleder for Flipklipp. Hvem er det gjør det? Ok. Ingen av oss har barbert seg, men det er fint. Fordi vi... ikke kvel meg sånn rett før vi... Det er ikke da pulsen din, jeg sjekker pulsen. Hallo! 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 Hei! Vi ringer fra Flipklipp Studio. Du hadde meldt deg på å lage video. Ja, det var veldig kult. Så kult! Så bra, så bra. Åh, jeg visste ikke at det skulle gå. Det var veldig mange som meldte seg på, men vi synes du virka som en veldig all-right fyr. Ja. Åh, så hyggelig det her blir. Nå gleder jeg meg veldig. Da blir det skuting for alle penger, ikke sant? Ja, jeg er veldig glad i det. Jeg er litt sånn freestyle-menneske. Ja. Jeg synes det er veldig gøy å skate og skute og sånn, men det jeg er best på er skuting, det jeg har gjort i 3 år nå. I 3 år, ja. Kanskje du kan lære meg, Henrik, et par triks også, da? Ja, ok. Vi er veldig dårlig, da. Men det skal ikke i videoen, da. Det kan ikke være i den ordentlige videoen. Ok, hva var det? Det er noe mer vi har å si, da. Nei, men det var alt. Og så finner vi ut av detaljene med deg, William. Men nå hadde vi bare lyst til å fortelle at vi har veldig lyst til å lage video med deg. Og må hilse masse til læreren din, han var kjempekul som lot oss ringe. Ringe nå, så du var på sånn lekseøving. Ja. Ja, det var mye bedre enn å sitte inne på lekselesing og gjøre lekser, altså. Så bra. Det er bra. Nei, men også med William, da prates vi veldig snart. Ja. Ha det bra! Ha det bra! Ha det! Åh, så kult! Han virker dritfett, da. Nå gleder jeg meg skikkelig, ass. Han var så giret, altså. Ja, absolutt. Jeg tror han ble litt kokett. Det var gøy, det var spennende for oss også, det var første gangen... Vi har ikke gjort dette før, heller. Hvis dere har lyst til å få med dere resten av denne historien, da ble det veldig TV-stemning her. Er det her TV-stemning? Ja, når du sånn holdt meg... Bare fordi du klarer å sitte på meg og si deg med Skype-samtalen. Nei, fordi du var så himla intim, så plutselig. Jeg har kjent deg hele livet, jeg må få lov til å være intim. Ja, men ikke plutselig intim, du er sånn gradvis intim. Herregud. Hvis dere har lyst til å få med dere hva som skjer videre når vi skal lage video med William, som jeg ikke vet helt hva kommer til å bli, fordi vi vet jo ingenting om dette her. Vi har like mye kunnskap om dette som dere. Så husk å abonner på Flipklipp-kanalen. Det er her det skjer, på et eller annet tidspunkt. Det skjer, når det har skjedd, så skjer det her. Og så prøver jeg. Ha det bra.